Ja, det hva som Anne Østby og jobber I avdeling for fag- og yrkesopplæring I utdanningsdirektoratet. Jeg har fagbakgrunn som kostymemaker, så jeg har vært, jobbet mange år I en bedrift som også har jobbet mye med lærlinger. I tillegg så har jeg tatt pedagogikk I etterkant av det, og så har jeg jobbet da I direktoratet siden 2007 og vært med på mye av de endringene som har kommet med kunnskapsløftet. Nå har jeg fått 10 minutter, og det gjør at jeg kommer ikke til å si noe særlig generelt om selve fagopplæringssystemet. Det regner med at de aller fleste av dere kjenner til seg og bare rett på sak. Det altså sånn at direktoratet har fått et oppdrag fra Kunnskapsdepartementet. Vi jobber jo på oppdrag for dem. Og det kom med en stortingsmelding som kom I fjor som heter På rett vei, stortingsmelding 20. Hvor det da et forslag om å gå gjennom tilbudsstrukturen, som vi kaller det, og det jo da hele fagopplæringen inkludert. Og det går på det spesielle kapittel 6 I den stortingsmeldingen som vi jobber med nå, som heter Relevans og fordypning I videregående opplæring. Og her vises det at til at det en utfordring å finne den rette balansen I at opplæringen både skal være fleksibel for å imøtekomme elevenes valg, og samtidig være robust nok for et fremtidig arbeidsliv. Det hovedutfordringen. Det oppdragsbrevet vi har fått, det har to hovedelementer I seg, og det ene at vi skal styrke kvaliteten på og relevansen av fag- og yrkesopplæringen ved å gjennomgå tilbudsstrukturen I samarbeid med partene I arbeidslivet. I tillegg så det et annet viktig tiltak, og det å gå gjennom tilbudet av de små og verneverdige fagene. Og det det jeg skal si mest om her I dag, for det det jeg skal jobbe med videre. Fra oppdragsbrevet heter det at en gjennomgang av tilbudsstrukturen skal bidra til at opplæringen bedre kan imøtekomme elevers og arbeidslivets ulike behov. Videre så står det at hensikten med gjennomgangen blant annet å bidra til mer relevante opplæringstilbud, for eksempel etter kriterier som rekruttering, gjennomføring med fag- og svennebrev, eller yrkeskompetanse og verdsetting på arbeidsmarkedet. Det betyr at alle utdanningsprogrammene I yrkesfaglige skal gås gjennom. De foreslåtte endringene som følger at denne gjennomgangen skal komme ut fra kompetansebehov som sagt I arbeidslivet, og skal baseres på relevanskriterier. I dette ligger at fag- og yrkesopplæringen skal gi elever og lærlinger en kompetanse som anerkjent I arbeidslivet. Og til med tilbudsstrukturen så forstår vi da det de ulike 9 utdanningsprogrammene som vi har I dag, programområdene og lærefagene som blir tilbudt I dagens fag- og yrkesopplæring. Sentralt da I den første fasen av denne prosessen blir å vurdere hvorvidt det sannsynlig at utfordringene I utdanningsprogrammet og fagene kan løses med endringer I tilbudsstrukturen, eller om det andre utfordringer som vi også skal vurdere. Og så må vi knytte dette opp til andre tiltak som vi også gjør for å gjøre fag- og yrkesopplæringen mer relevant, blant annet det yrkesrette fellesfagene, altså norsk, matematikk og naturfag. Vekslingsmodeller, altså at elevene kan komme tidligere ut I bedrift, få lærekontrakt tidligere, og veksle mellom skole og bedrift, det prøves å ut nå I flere fag. Vi har hospitering av yrkesfaglærere ut I bedriftene, det viktig for at vi skal få en oppdatert kompetanse på de fagene de underviser I på skolen. Og vi opptatt av bedre samarbeid mellom skole og arbeidsliv, prosjekt I fordypning, ekstra fokus på det som bunnholdsdirektøren snakket om I stad, hvordan tilrettelegge for elevene å få de ut I bedrift og få den praksisen som de trenger underveis, også når de på skolen. Det viktig. Og som sagt, alle de 9 utdanningsprogrammene skal gås gjennom, men 4 av de vil ha et særlig fokus, hvor design og håndverk ett av de. I tillegg så det restaurant og matfag, så service og samferdsel og helse- og oppvekstfag. Og ut fra både nyere forskning og tilbakemeldinger fra de faglige rådene som da innenfor hvert utdanningsprogram og partene sitter, så vet vi at utdanningsprogrammene har svært ulike utfordringer. Det vil derfor være ulikt hva de faglige rådene anbefaler som virkemidler for det enkelte utdanningsprogram. Ser vi på design og håndverk som jeg kjenner best til, så
så vet vi at det har vært dessverre en nedgang I søkning som dere ser. Jeg ser dere VG1 da som den øverste linjen, og så har vi VG2-områdene under der. Det eneste som ikke står der som VG2-området, det piano og pianostemmer, altså pianoteknikk og pianostemmer, de har vi per I dag ikke et tilbud. Så det opplevd en kraftig nedgang I søketallet I etterkant av kunnskapsløftet, innføringen av kunnskapsløftet. Da utdanningsprogram for formidlingsfag ble delt, faglig rådet for design og håndverk omtaler dette I sin, de lager sine utviklingsredegjørelser, og denne delen I fjor så peker vi også på en kraftig nedgang I søknaden til de store lærerfagene I utdanningsprogrammet. Det ser dere også av det bildet her. Frisør, blomsterdekoratør og aktivitør synker det også, som man normalt har hatt god søkning til. Og faglig råd skisserer I tillegg utfordring knyttet til de små og verneverdige fagene. Også fylkeskommunene fremhøver design og håndverk som et utdanningsprogram som skaper utfordringer I dimensjoneringsprosessen. Dette gjør det naturlig å prioritere et spesielt fokus på dette utdanningsprogrammet. Så litt om de små og verneverdige fagene. De her har vi jo kjennetegnene for de som da står på den listen over små verneverdige fag som utløser et ekstra tilskudd til lærebedriftene. De jo en integrert del av den videregående opplæringen på linje med andre fag. De fleste av fagene ligger til utdanningsprogrammet design og håndverk. Mange særløpsfag, altså de har ett år på videregående og tre år I bedrift. Men også flere som følger hovedmodellen med to år I skole og to år I bedrift. I per I dag så det 42 små og verneverdige fag på den listen. Og de siste tallene vi har viser at det totalt 59 nye lærekontrakter I de små og verneverdige fagene per 1. oktober 2013. Det var 30 kontrakter inngått med lærlinger over 25 år. I tillegg tar en del fagbrev gjennom praksiskandidatordningen, som også Gunnar Silvikeren sa om I stad. Så totalt 48 avlagte fagprøver I 2012-2013 har 10 avlagt som praksiskandidater. Innen utdanningsprogrammet for design og håndverk så har vi jo 5 landsdekkende tilbud. Det da VG2-fag, og det børsemaker, design og dunci, design og gulsemedhåndverk. Og så ble det I 2008 opprettet et landslinjetilbud innen utdanningsprogrammet design og håndverk på Kongsberg med UiMOK-faget. Og så har vi fra skoleåret I år også fått inn SMED på VG2 I Odda som et landslinjetilbud. Dessverre så hadde de da for få søkere, så det ikke I gang satt. Og så det per I dag to private godkjente skoler som dere også kjenner til helt sikkert. Det da på Plusskolen I Fredrikstad og Gjerdeid på Dovre. Så det sier vi litt om bakteppet for de små og verneverdige fagene per I dag. Da. Så skal vi da ha et fokus på å gå gjennom disse små og verneverdige fagene. Og her må vi nok tenke på andre kriterier enn for mange av de andre fagene som innenfor fag- og yrkesopplæringen. Her må vi også ha et fokus på potensialet for verdiskapningen og etterspørselen. Om faget en del av den immaterielle kulturarven, hva gjør det? Hvilke kriterier må vi tenke på da? Og kanskje vi må være kritiske og ha et ekstra blikk på om faget kan anses som et eget fag, eller om det en teknikk. Faglig råd for design og håndverk har I flere år vært bekymret for at opplæring som gis på VG1 I design og håndverk har I stor grad konkretiseres ut fra de store fagene I utdanningsprogrammet, og dermed ikke bidrar til rekruttering til hele bredden av fagene som innenfor utdanningsprogrammet. Utdanningsdirektoratet iverksatte I 2008 en undersøkelse av de små verneverdige fagene og en kartlegging som ble utført av Econ Pöyry. Og denne rapporten kommer vi også til å bruke I det videre arbeidet som en sånn kunnskapsgrunnlag. En gjennomgang av tilbudet for små verneverdige fag må gjøres etter andre kriterier, som sagt. Og det kan være særegne forhold som tilsier flere og andre løsninger.
Direktoratet mener det kan være hensiktsmessig å vurdere alternative opplærings- og finansieringsordninger, eventuelt tilbud utover videregående nivå. Så selv om fag- og yrkesopplæring organisert med en hovedmodell, så skal strukturen være så fleksibel at den kan imøtekomme både elevenes og arbeidslivets behov for fleksibilitet. Blant annet eksisterer det en rekke kryssløp og utprøvinger med utviklingsmodeller, som sagt, i dag. Og i stortingsmeldingen så kommer det fram at departementet oppfatter at fleksibiliteten i alt for liten grad blir brukt ute i fylkene. En konsekvens av dette oppdraget kan være at man finner det formålstjenlig å åpne for at det finnes flere hovedmodeller. For de små verneverdifagene kan det også være aktuelt å vurdere nye modeller, for eksempel bruk av private utdanningstilbud og fagskoletilbud. Og så legger vi da til grunn at gjennomgangen medfører mange, kan medføre mange og større endringer, og at det også kan gjøre endringer på både VG1, VG2 og VG3. I denne gjennomgangen av tilbudsstrukturen for små verneverdige fag, så må både, ser vi at vi må både ha med oss utdanningsmyndighetene, kultur og næringspolitiske hensyn må ligge til grunn. Dette krever deltakelse fra flere departementer. Kulturdepartementet, herunder kultur og ansvar for UNESCO-konvensjonen om vern og immateriell kulturarv, Nærings- og finansieringsdepartementet og Klima- og miljødepartementet med Riksantikvaren. Så direktoratet foreslår at departementene sammen avklarer hva som målet med samarbeid som skal etableres, hvilke virkemidler som kan vurderes som en del av denne gjennomgangen. Vi starter altså med det. Og hva som kan være mandatet for det samarbeidet vi skal gå gjennom. Vi er helt i oppstartsfasen. Vi leverte inn et forslag til departementet før sommeren og fikk svar nå i oktober. Så vi har ikke hele prosessen klart foran oss, og det er et tidsbilde her fram mot 2017. Og for de samiske fagene så ser vi at der må vi ha Sametinget med oss, og av de aktuelle samiske organisasjonene, de samiske skolene og representantene fra fagmiljøene. Ja, nå er jeg straks ferdig. Ja. Så det vi er i oppstartsfasen av nå, det er å nedsette arbeidsgrupper. Hvor vi både, så vi må se på den gjennomgang som skal gjøres generelt med design og håndverk. Og spesielt da for en egen gruppe for de små verneverdifagene. Og vi jobber nå med mandatene og hva som skal være oppdraget. Men vi er helt avhengig av dere som sitter her for å kunne gjøre denne jobben på en god måte. Så vi kommer jo også til å selvfølgelig bruke Håndverksinstituttet og få kontaktinformasjon på de dere kjenner. Vi har fått i oppdrag å ikke bare tenke tariffpakker i denne sammenhengen her. Her skal vi involvere foreninger, interesseorganisasjoner, enkeltpersoner som jobber av utøvende i de ulike yrkene innenfor de småbarnsfagene. Så det her blir en oppfordring til dere videre, at dere bidrar og stiller opp, fordi ellers, altså, vi klarer ikke dette uten deres hjelp. Ja, det var det jeg hadde.